Hjertelig velkommen til dette webinaret om sitkagran og andre fremmede skadelige treslag. Webinaret arrangeres av Naturvernforbundet, Norsk Botanisk Forening, WWF og Sabima. Mitt navn er Ingvild von Asnervik, og jeg er rådgiver i Naturvernforbundet. Og i dag så har jeg med meg Sverre Lundemo fra WWF, som straks vil gi en 20 minutters lang introduksjon til dagens tema. Og så kommer jeg til å fortelle veldig kort om et arrangement vi har til helgen, som vi kaller den store granriddedagen. Og til slutt så vil Sverre og jeg svare på spørsmål fra dere. Så det er bare å stille spørsmål i kommentarfeltet underveis. Og dem vi ikke rekker å svare på muntlig, vil vi svare på i kommentarfeltet senere. Da tenker jeg vi setter i gang, så da gir jeg ordet til deg, Sverre. Takk for det, Ingvild. Mitt navn er Sverre Lundemo, og jeg er seniorrådgiver naturmangfold i WWF Verdens naturfond. Og det med å jobbe med fremmede arter og fremmede treslag, det har jeg gjort siden jeg startet WWF. Så nå skal jeg gi dere en liten sånn introduksjon til hva det her handler om, og hva som på en måte er utfordringen for norsk natur med slike arter, og ikke minst hva miljøorganisasjonen jobber med før å ta tak i det her. Så aller først, fremmede arter. Hvis du ser på denne figuren til venstre her, så jo det fra den norske rødlista for arter 2015. Og her ser du jo at den store på en måte, trusselbildet her jo på en måte vår ødeleggelse av naturen, altså arealene, nedbygging, boligbygging, veier, kraftverk, andre typer infrastruktur. Og fremmede arter den vesle kakebiten der, så den jo ikke kjempestor, men det for en del arter i norsk natur, så fremmede arter en trussel, og den økende. Og for noen år siden så ble det utgitt en rapport som tok for seg et utvalg fremmede arter i Norge, og så på hvor stor samfunnsøkonomisk kostnad har de her artene. Og selv om på en måte Norge i utgangspunktet er det landet der fremmede arter har vært den største trusselen så langt, så finner vi ut at fremdeles så tilsvarer liksom samfunnsøkonomiske kostnader minst 2-4 milliarder norske kroner per år. Dette vil jo bare forvente øke. For og med et varmere klima så det stadig flere fremmede arter som blir i stand til å etablere seg ute i norsk natur. Så det en stor utfordring. Det sånn i Norge, det sånn på verdensbasis. Og det mange land og rundt om i verden der fremmede arter en veldig, veldig stor utfordring. Men vi ser det jo som sagt også i Norge, gradvis, sakte men sikkert. Det en utfordring for stedegg natur, det en utfordring for skogbruk, det en utfordring for jordbruk. Og blant annet så har vi ofte opplag der i form av ulike sykdommer, altså patogener, som plutselig dukker opp i Norge som ikke er påvist her tidligere. Og det er jo noe som er problematisk, og det kan jo ofte da skje, det kan skje både tilsiktet og utilsiktet. For hvis jeg bare skal hoppe tilbake og si at fremmede arter jo arter som i utgangspunktet ikke har klart å komme seg selv. Det arter som har kommet seg til en plass ved menneskelig hjelp. Gjennom på tvers av landegrenser, men også kanskje innad i et land på tvers av mer sånn, geografiske barrierer. Da. Og de kan jo da spres både med hensikt og tilfeldig, altså det blir blindpassasjerer. Hvis vi tenker på det med ballastvatten, så det et sånn veldig typisk eksempel på spredning til fremmede arter utilsiktet. Da, at du tenker å fylle skipet opp med ballastvatten i en del til hverdag, og når du nærmer den havna du skal til, kanskje en helt annen del til hverdag, så slipper du ut det vattnet før du nærmer liksom land, og dermed så sprer du da ut vattnet med alle de fremmede organismene fra den ene plassen til den andre. Og i Norge så kan det jo gjerne skje med for eksempel spredning til hagemateriale, at du har på en måte hageplanter som kjøpes inn, importeres kanskje nede fra kontinentet, og kommer ofte da med jordklump. Og med på kjøpet da, så kan vi da få fremmede arter, både insekter, andre planter, bakterier og virus. Og for eksempel brunsneggeren, da, den Iberia-skogsneggeren, den jo da
mest sannsynlig den vel også da spredd med sånn hagemateriale da, som på en måte importert til Norge. Det siste opplaget her, om en skadelig sopp påvist I Norge, det var jo en ganske spesiell ting. Det her var jo en sopp som ikke har vært påvist her før, og som settes I sammenheng med en veldig sånn dramatisk nedgang I amfibier rundt omkring I verden. Spesielt har vi på en måte fått en del sånn urovekkende rapporter fra for eksempel Sør-Amerika om at der plutselig veldig mye færre frosker, og froskene forsvinner, og de har liksom koblet det til blant annet den soppen her, og til en viss grad klimaendringer. Foreløpig så har vi ikke sett noen skadeeffekter fra det I Norge, men det som utfordringen med sånne fremmedarter at de kan etablere seg, eller altså de kan bli spredt til et nytt område, og det kan ta lang tid, til dels veldig lang tid før du på en måte ser en effekt på naturen. Så det ikke sånn at så fort vi har på en måte introdusert en art, og den ikke umiddelbart har noe gjør noen problemer, så betyr det at den ikke vil gjøre noen problemer I fremtiden. Det sånt som endrer seg over tid. Men I den presentasjonen her så skal vi I hovedsak fokusere da på fremmede treslag, da, altså introduserte treslag I Norge. Og de artene på en måte som det aller meste her I Norge, det jo da sitkagran, eller sitkagran og lutsgran, som på en måte en veldig nær slektning, og som veldig vanskelig å skille fra hverandre. Og så det elgran, det vrifuru, det ulike typer lerk, og det platanlønn. Og jeg skal si litt grann om hvordan du kjenner at noen av de her artene senere I presentasjonen. Grunnen til at vi har veldig mye sitkagran, og for så vidt en del av de andre fremmedtreslagene, jo at den har vært plantet til skogbruk, altså den har vært en del til på en måte den der voldsomme skogreisingen da. Etter 2. Verdenskrig, da på en måte landet skulle bygges, og landet skulle bekles med skog, uavhengig om det hadde vært skog der eller ei. Og som du ser på den grafen her, så skjedde liksom utplantingen av sitkagran, eller I hvert fall det som var antatt sitkagran, skjedde hovedsakelig fra 1960-1990-tallet. Da. Og totalt sett så ble det plantet ut på kanskje så mye som 500 kvadratkilometer I Norge. Og det her var både områder som egnet seg for skogbruk, og områder som ikke egnet seg for skogbruk. Så I etterkant så det mange plasser, spesielt langs kysten, der det var øyer som har fått teltplantet mye sitkagran, men hvor det ikke noe som helst interesse eller økonomisk drivverdi I dag, og der det bare veks og sprer seg, og egentlig blir et problem da, både for folk og fe, for å si det sånn. Men nå skal vi da se på. Hvorfor kan de her fremmedartene da være et problem? Og en ting jo verneverdier, altså på en måte den mest verdifulle naturen vi har, jo forhåpentligvis da, den naturen da, som vi har I verneområder, altså I naturreservater, I landskapsverneområder og I nasjonalparker, der vi på en måte beskytter naturen spesielt, for å ta vare på da, den opprinnelige naturen. Og for et par år siden så tok vi 4 miljøorganisasjonene og gikk gjennom det som fantes informasjon om fremmede treslag I norske verneområder. Og det var betydelig mer enn vi skulle tro. Og vi laget en rapport om det, som til venstre, og på det kartet her så ser dere alle de verneområdene rundt omkring I landet, der vi klarte å finne informasjon fra miljømyndighetene om at det var fremmede treslag. Dette var ikke på en måte en sånn sammenstilt kunnskap som fantes fra før, så derfor så bestemte vi oss for å lage den oversikten. Og når vi da så på årslags på en måte fremmede treslag som miljømyndighetene rapporterte at var en utfordring I ulike verneområder, så ble det kanskje I hvert fall jeg litt overrasket, for det viste seg at den største på en måte kaka var utgjort på den norske grana, altså den vanlige grana, den som her på Østlandet det dominerende treet I skogen. Det jo ikke da det, grana, jo en nyere, på en måte en relativt nyinnvandret treslag til landet, og den da ikke naturlig på ganske mye til Vestlandet og I Nord-Norge nord for Saltfjellet. Så det vi fant ut var jo at spesielt I en del verneområder på Vestlandet så var spredning inn til norsk gran, det var oppgitt som en problem, fordi at det fortrengte da den naturlige vegetasjonen og var en trussel da for verneverdien. I tillegg så var da sitkagran, den kom på en god andreplass I ganske mange verneområder.
Og det jo også da, som jeg ærlig nevnt, så det mest sannsynlig en blanding til sitkagran og lutskagran, fordi at de veldig likt utseende arter fra samme område. På tredje plass kom platanlønn. Den ikke plantet inn nødvendigvis for skogbruket sin del, men mye brukt som prydere gjennom en lang, lang periode. Så det her var jo en omfattende utfordring, og det her bare i verneområdene. Hvis vi bare skal se litt på noen av de ulike treslagene, så kan vi jo først se litt på sitkagran. Det veldig mange treslag gjennom de siste, skal vi si, 130 årene som man har forsøkt å plante ut i Norge, med tanke på om det kunne være økonomisk drivverdig i skogbruket. Og sitkagran var en av de her. Den naturlig hjemmehørende på den amerikanske vestkysten, som dere ser på kartet, fra nordlige California og helt opp til Alaska. Men den ikke kulletålende, så derfor er den bare langs kysten. Og det ser vi jo for så vidt på kartet til høyre, som en skjermdump fra Artskart, som viser liksom registreringer til sitkagran langs norskkysten. Og på bildet i midten så ser du at sitkagrana det blir jo et gedigent tre i sitt naturlige område på den amerikanske vestkysten. Det kan bli nesten 100 meter høyt. Så langt fra så digert blir det i Norge, så det blir mye mindre. Og det som i på den amerikanske vestkysten, så jo det her en naturlig treslag, og utgjør jo en del på en måte på de kystskogene der, og da en del av den skogen. Den dominerer jo ikke, og jo på en måte tilpasset det miljøet, og de andre artene tilpasset den. Så derfor jo ikke noen utfordring for kystskogene i Nord-Amerika at det finnes sitkagran der. Men det skal vi snart se at det samme jo ikke tilfelle i Norge, når vi får planta inn arten her. Når det gjelder utseende på sitkagrana, og nok en gang, det her gjelder både sitkagran og lutskagran. For lutskagran en hybridart mellom sitkagran og en annen gran art, og de veldig, veldig like, og de planta inn litt sånn omvendene i Norge, så det ofte så veldig vanskelig å vite om det den ene eller andre. Men de ser relativt, ja, de ser ganske like ut, og hvis vi ser på bare da, på granbare, så det veldig typisk, de har en farge over og en farge under, så det liksom litt mørkgrønn over og mer lysegrønn under. Det veldig lett å skille sitkagran og lutskagran mot for eksempel den norske grana på den måten. I tillegg har de veldig spisse og harde næler, og det veldig sånn flate. Og på en måte den som har vært borte et bestand, eller kratt med sitkagran, og prøvd å presse seg gjennom den krattskogen, den gjør det ikke på nytt, for det veldig sånn stive og ubehagelige kvasse næler. Og det gjør jo også at der det sprer så mye sitkagran, så blir det heller ikke aktuelt med noe beite lenger, fordi at det blir for tett selv for beitedyr. Konglene på sitkagrana er veldig lyse, ikke så store som den på norske grana, og veldig sånn tanna i tuppen da. Men det som sagt letteste å se på fargen på, og på stive de nærlene. Det den enkleste måten på en måte å se at det en sitkagran, eller lutskagran da, mot mer stedegge norskgran i de delene til landet der det. Sitkagrana, den kan frø seg veldig tidlig. Altså den frø seg veldig mye lenger før den borte hogstmoden. Alltid fra bare et par meters høgde og bare under 10 års alder, så kan det begynne å produsere kongler og produsere frø. Den har en veldig god spredningsevne. Den har sånne fine frø med sånne små vinger på, sånn som du sikkert kjenner fra vanlig gran, men de er enda litt lettere, og de kan flyte enda bedre med vingen, med vinden, mener. Og når da den plantes, i hovedsak hvor de planta langs kysten, der det ofte kraftig vind, så sier det seg selv at den kan bli fraktet veldig langt av garde. Og når vi har vært ute i felt og sett på det her, så ser vi at den kan jo spre seg i hvert fall opp mot en kilometer, kanskje enda lenger ifra mortreet, der vi da finner nye små sitkagranplanter som vokser opp. Og den sprer seg spesielt godt til liksom den åpne kystlyngheia, sånn som på bildet her. Der den da truer den naturen, altså kystlyngheia jo en trua naturtype. Og en av truslene jo da gjengroing på grunn til sitkagran.
Og når silkegran etablerer seg, så spruter det opp etter hvert masse små tre, og den vokser veldig tett sammen. Og den danner jo, den skygger jo da rett og slett ut veldig mye andre arter etter hvert. Altså når, hvis du har gått inn I en sånn felt med, generelt felt med gran, da, eller I hvert fall spesielt silkegran, så, som står veldig tett, så vil du se at det vokser ingenting I det hele tatt på bakken der. Det bare næler, og alt annet dødt, for at det ikke nok lys eller nok næring til å overleve. Og I tillegg så produserer jo silkegrana veldig mye frø, så den har en veldig stor frøbank. Hvis du fjerner silkegrana fra et område, så må du gjerne gå flere år på rad, fordi at det vil komme opp nye planter fra da, den frøbanken da, som ligger I jorda, og venter på en anledning til å spire. Og den spirer veldig lett, da, som sagt, veldig sånn spesielt sånn åpne naturtyper, da, så veldig godt tilpasset spire opp langs kysten. Gjenne, og den klarer seg da veldig godt. Det litt så mange andre tre som klarer seg. Hvis vi da går på norsk gran, som for så vidt mye større grad det jo det dominerende treslaget som brukt I skogbruk I dag, og jo da plantet inn mange plasser på Vestlandet på den grunn, så jo den, den mer grønn over og under, mer mjukere bar, altså det klart jo ikke superbehagelig å liksom stå og klemme rundt granvare veldig lenge, men den I hvert fall betydelig mjukere enn silkegrana, og den samme farge over og under. I tillegg har grana, den vanlige grana, den har mye lengre kongler som du ser på bildet her, og, den, og de ikke veldig sånn tydelige tanna I tuppen, da. Så det en sånn helt annen form på konglene. Ellers så edelgran, der jo flere arter som plantet ut her til lands, og det spesielt på kysten I Sør-Norge, og I hvert fall langs Oslofjorden, så det flere plasser edelgran som de på sprer seg utover. Og den edelgranen skiller seg fra på en måte det som vi bare kaller gran, da, ved at den har veldig sånn, avrunda næler, som du ser på bildet her, og veldig mjuke næler, avrunda næler. Og hvis du ser på bildet her, så ser du at nælene festet rett på greina. På gran og sitkagran og alle mulige andre, så det på en måte en slags liten pute ved hår I nål, som hår I nålet festet på. Mens på elgraner, eller elgran, så sitter nåla festet på en måte rett på kvisten. Og hvis du kommer vanlig, I hvert fall vanlig elgran, så knekker du til nælene og knuser mellom neglene og lufter litt på dem, så kjenner du at de lufter sitron. Så det en grei måte å kjenne at på også da. Ellers har edelgran har alle veldig sånn spesielle kongler som står rett opp fra kvisten. Altså på gran og sitkagran så henger liksom konglene ned og de ramler etter hvert ned på bakken, mens på edelgran så de konglene de står rett opp, loddrett fra kvistene, og de felliter selv de konglene, de bare Når konglene blir modne, så løsner de kongleskjellene gradvis med frøene og ramler tå. Så til slutt så står det at bare sånne veldig sånne tynne stilker, stive stilker som står opp der. Og edelgrana, den også veldig god til å etablere seg I sånn skyggefull skog. Dette et bilde fra et landskapsvernområde I Asker kommune, der det var helt vanvittig tett med små edelgranplanter som hadde etablert seg innimellom og inne I skogen, inne I edelløvskogen. Så den et betydelig problem flere plasser. Lerk. Lerk mye brukt som prydtre, men også til skogbruk. Det jo det, den ene på en måte, det ene bartreet da, som feller nålene på høsten. Så når høsten kommer, så begynner de nålene å gulne, og så ramler de ta, og så kommer det ut nye sånne bunter da, med nåler neste år. Og lerk en art som vi har hatt lenge her til lands, og det en art som først kanskje vi I nyere tid har vært klare at kan spre seg, og kan spre seg en god del, I hvert fall I visse deler til landet, og kan etablere seg langt til fjells. Platanlund, som til venstre, på det venstre bildet her, det en fremmed art som som et prydtre. Og så har vi noe som heter spisslund, som en naturlig art til høyre her. Det på en måte den som det på en måte en naturlig innslag, litt sånn mer varmekjært treslag I edelløvskog og rundt omkring, spesielt langs kysten, men også litt I innlandet.
Så platanlønna, den jo en trussel både for spisslønn og for andre arter da, i elleskoger, for den sprer seg voldsomt mange plasser og fortrenger da de artene som der. Hvis du ser på de to bildene her til bladen, så platanlønna til venstre, den jo veldig sånn avrundet, femkanta liksom, eller femtagga blad da, mens spisslønna til høyre, den har liksom litt den samme grunnformen, men mye mer sånn der tiltrukket spisser som tagger gjennom hele bladet. Og det jo det, spisslønn. Så det relativt lett å se forskjell på det når du oppmerksom på det. Når vi snakker om fremmede arter, så handler det om fremmedartslista, og det jo noe som utarbeides til Artsdatabanken, og med bruk av en stor rekke eksperter. Da. Og den fremmedartslista, den vurderer da alle fremmede arter etter hvor stort invasjonspotensial de har, det vil si å raskt de sprer seg, og etter økologisk effekt, det vil si hvor stor påvirkning har de på da, den stedegne naturen. Og noe kan spre seg veldig fort, eller ha veldig store negative konsekvenser på naturen, og det kan ha begge deler i en eller annen kombinasjon. Hvis du på en måte har en kombinasjon til veldig stor negativ påvirkning, og sprer det veldig fort, da blir du veldig fort oppe i høyre hjørne på den der matrisa, mørket i sånn lilla farge, at du veldig høy, svært høy risiko, eller høy risiko for naturen. Og veldig mange av de fremde treslagene som dere ser her, de jo da plassert som svært høy risiko eller høy risiko. Litt avhengig av om de liksom mest, om de sprer seg veldig fort eller har veldig høy negativ effekt på naturmangfoldet eller både deler. Så her ser vi jo at sitkagran, lutsgran, platanlønn, vrifuru, vestamerikansk hemlock svært høy risiko, og noen av de lerkeartene høy risiko. Så det mange sånne fremmede arter som vi etter hvert ser at sprer seg mye mer enn vi trodde før i naturen. Og dette jo en utfordring for blant annet miljømyndighetene, som ser at der det har vært plantet ut slike tre tidligere, så sprer det seg inn og ødelegger liksom naturverdiene i for eksempel landet naturreservater. Da. Og det jo også en utfordring for kystlandskapet, og på en måte for kulturlandskap og for beiteområder, og enkelte, i hvert fall en del kommuner og grunneierlag langs kysten, da, de synes at dette ordentlig problematisk, og for eksempel på Frøya, så har jo dette vært en sak oppe i kommunen gjentatt i ganger om hvordan skal de prøve å få bukt med den voldsomme spredningen til sitkagran, da, i dette tilfellet her. For at noen av de innplantingene skjedde jo for veldig mange tiår siden, og så ville det bare spre seg selv og fortsette å spre seg. Og med tanke på at etterspørselen til hokst, og den ikke nødvendig alltid så veldig høy, og ofte så treene plantet ut på veldig litt sånn vanskelig tilgjengelige plasser som ikke økonomisk drivverdig, så blir det bare mer og mer, og det blir en stor utfordring for lokalsamfunnet og storsamfunnet. Så miljøorganisasjonen jobber jo da med det med fremmede arter og fremmede treslag på flere måter. En ting jo at på tross at de her treslagene veldig problematiske, så det ikke helt forbudt å fortsatt plante dem ut. Og for i 2012 så ble det da innført en forskrift der det var krav om at du måtte få dispensasjon dersom du skulle få tillatelse til å plante ut like fremmede treslag. Og året etter, hvis du ser på grafen her, i 2013, så ble det gitt veldig, veldig mange tillatelser. Og det ble i liten grad på en måte følt opp sånn som lovverket var tenkt da. Det var fremdeles veldig lett å få tillatelsen til å løyve til å plante ut sitkagran og vrifur og alle mulige andre sånne arter da, selv om de var problematiske. Så miljøorganisasjonene begynte å jobbe med å gå gjennom sånne der tillatelser i 2014. Og vi har vært veldig sånn konsekvente på å kreve liksom gode begrunnelser for offentlig tillatelse og mer hensyn til naturverdier, som det står i lovverket. Og over tid så har det medført at rett og slett det gis veldig lite tillatelser i dag til nyplantinger på sånne fremmede treslag. Så det jo noe som har gitt resultater, og det på en måte fylkesmennene har på en måte fått mer ensrettet
eller i hvert fall de har vært mer enige om hvordan de skal behandle sånne saker. Da. Så det jo en del til deg. Så skal Ingvild si litt grann om dugnader. Yes, en annen måte vi jobber på for å hindre den negative påvirkningen av disse fremmede tresortene har på naturmangfoldet, det ved å arrangere ryddedugnader. Og da har vi etablert noe vi kaller for den store granryddedagen. Og årets dator for dette kommende helg, altså 26. og 27. september. Og på disse dugnadene så fjerner man oppslag av sitka, luts, vrifuru og andre fremmede skadelige treslag. Enten ved å kappe ned større trær, klippe ned litt mindre trær, eller nappe opp nye spirer. Kommer an på hvordan området er. Dugnadene arrangeres gjerne i naturreservater eller i sårbare naturtyper. Prøver å prioritere sånne områder. Så hvis du ønsker å bidra til å redde sårbar natur fra spredningen av disse trærne, så kan du gå inn på den siden dere ser her, altså naturvernforbundet.no/granryddedagen. Der finner du en oversikt over hvor det arrangeres dugnad, og foreløpig så er det planer både i Nord-Norge, på Vestlandet og på Østlandet. Og det vil også arrangeres dugnader utover høsten, ikke bare denne helgen. Så det bare å følge med, for den oversikten på nettsiden vil bli oppdatert fortløpende etter hvert som det planlegges flere dugnader. Og på denne siden kan du også melde inn egen dugnad hvis du har lyst til å arrangere selv. Og da står det også forklart på hjemmesiden hvordan du kan gjøre dette. Altså hva det som skal til for at du kan arrangere en slik dugnad. Da må du blant annet snakke med grunneier av det området du vil ha dugnad i. Ja, det var det jeg hadde tenkt å si om det. Hadde du noe mer da, Sverre, før vi går over til spørsmål? Nei, altså du kan bare si at det med dugnader noe som vi har arrangert i flere år, og vi har jo prøvd å bruke det for å skape mer oppmerksomhet. Man får med politikere, så som noen kanskje la merke det på førre bildet, så hadde vi da for en del år siden fikk vi med daværens klima- og miljøvernminister Tine Sundtoft, og for et par år siden så hadde vi også med daværens klima- og miljøminister Ola Elvestuen ut for å være med å fjerne sånne fremmede treslag, henholdsvis sitkagran og edelgran i verneområder. Så det var jo veldig bra, for det jo å fjerne på en måte å jobbe med fremmede arter det jo egentlig også en prioritet for regjeringen. Så vi bidrar jo gjerne til å liksom løfte oppmerksomheten om viktigheten til det arbeidet. Nå nærmer vi oss egentlig, klokka nesten 11, så vi har jo nesten ikke noe tid igjen, men vi kan svare på et par spørsmål. Det en som har et spørsmål om økonomien, og spør om det offentlige kan pålegge grunneiere å fjerne disse bestandene med hjemmel i miljølover, og lurer på om det eventuelt eksisterer en økonomisk kompensasjon. For å fjerne slike arter? Ja, nei, det altså, i utgangspunktet er det veldig vanskelig å pålegge grunneier å fjerne arter på egen eiendom. Det vi ser i de tillatelsene som blir gitt nå, jo at det pålegges grunneier å fjerne oppslag som dukker opp utenfor egen eiendom, men det jo etter da, den nye forskriften. Og det fremdeles litt uklart for oss hvordan det fungerer etter lovverket, for du må likevel ha tillatelse fra den andre grunneieren, eller de andre grunneierne til å gjennomføre det. Så jeg føler at der har liksom ikke myndighetene helt klart å lage en god løsning for hvordan det her skal fungere. Men når det gjelder økonomi, så kjenner vi til flere eksempler der fylkesmannen, eller fylkeskommunen eller eventuelt kommunen har gitt tilskudd til det, altså som et deltilskudd til å være med å fjerne fremmede treslag i et område. Så det har på en måte mer skjedd gjennom det, at selv om det ikke har vært utgangspunktet nok økonomi til at
for eksempel en skogsentreprenør hugger ned et sånn gammelt sitkafelt, så har det gjort en sånn spleiselag med fylkesmenn og eventuelt fylkeskommune, som har liksom sørget for at det likevel har vært muliggjort. Da. Så det har vært brukt to av de midlene som, som bevilges over statsbudsjettet til fjerning av fremmede arter. Mm. Det noe annet som kan gjøres for at vi skal klare å rydde opp I problemene med spredningen av fremmede invaderende treslag? Tror du det mulig? Ja, det mulig å holde det I sjakk. Altså, det kan jo si når det begynner å bli sånn enorme arealer, så, så virker det kanskje litt sånn uoverkommelig, men alt gjør seg I mån, og det med på en måte å bidra til på en måte å spre kunnskap og informasjon, og kanskje også være med hvis du, hvis du føler det så dreven på det at du kan kjenne at de artene, så registrer gjerne art, forekomster til ikke fremmede arter I artsobservasjoner, eller eventuelt send informasjon til noen du kjenner som du vet driver å registrere sånn informasjon. Så du, på en måte, vi må hele tiden sørge for at vi får bære oversikt over årene de her fremmede artene finnes igjen, og årene de har spredt seg igjen. Og selv om mye arbeid gjort hittil, så har vi ikke full oversikt. Så det viktig det å få mer kunnskap og om hvordan, og, hvordan vi blir på en måte kvitt dem. For det jo for eksempel og at det går an å da få til dugnader og spleiselag for å ta tak I de utfordringene. Da. Og kanskje man må snakke med kommunen sin om dersom det en kommune som har veldig mye opplag av det, så kanskje man må ta det opp I kommunen og sånn kommunen kan se på det. Og kanskje få organisert noe med grunneigere og ellers. Og så vil du kanskje hjelpe om det blir forbudt å plante ut? Det hadde for ut også. Sant. Godt poeng. vi kan da et siste spørsmål som kanskje flere lurer på. Det en som forteller at hun har antageligvis en stor sitkagran på eiendommen. Og hun har alltid sett på den som et flott tre, men nå hun usikker på om de skal beholde det. Så vil du anbefale eller oppfordre til å fjerne det? Og andre fremmedarter I hagen? Ja, I utgangspunktet så tenker jeg at det jo alltid mulig å finne mer naturvennlige alternativer da, til flekke arter å ha I hagen. Så jo, og spesielt hvis du har en stor sitkagran, jo lenger den står, jo mer frø kan den spre. Da. Så det jo, den jo problematisk sånn, og en stor edelgran nå, hvis du har en stor edelgran I hagen og bur vegg I vegg med et sånn friområde, så øker jo sjansen for at du sprer noe inn der. Så det klart, vi trenger også mer på en måte oppmerksomhet rundt hva slags alternativer som finnes. For det jo veldig mange, det veldig mange flotte, naturlige forekommende arter I Norge som I liten grad brukes I hager, men som kunne vært og brukt mye mer, I tillegg at det finnes selvsagt fremmede arter som ikke utgjør noen risiko da, før naturen får litt enda. Så om du kan, så finnes det på en måte, både Naturvernforbundet har vel, og Sabima og Botanisk Forening har vel lister med sånne mer naturvennlige alternativer til en del forskjellige arter. Da. Ja, det stemmer. Vi har jo en brosjyre som vi har laget om den naturvennlige hagen, så der står det en del tips som dere finner på hjemmesiden vår. Ja, men da tror jeg det var det vi rakk I dag, rett og slett. Så da det bare å takke for oss, og tusen takk for at dere fulgte med og stilte spørsmål. Og det vi ikke rakk å svare på her, det vil vi som sagt svare på I kommentarfeltet. Så da får dere alle ha en fortsatt fin torsdag.